stop my akkurat når jeg så en UFO på Klepp, så hadde jeg ikke kamera I nærheten, så måtte jeg springe og hente padden, så det lå nærmest. Men jeg fikk jo ikke filma det for det. Men det var en UFO. Ja, det. Ja. Altså, jeg har ikke klart å identifisere det, altså er det en UFO. Og ja, om dette var, dette var flyvende objekt. Du kan si at det kom imot oss. Og så det ut, sier jeg, se hva det et fly med fyr I. Men så det jo fort at det var, hadde ikke fly I form. Det hadde en form som en, en flaske feil vei, nærmest. Så bredere foran enn bak. Dette her så ut på Klepp. Ja, og så svingte det, og så gikk det inn I en sky, og så feide det ut. Langt vekk? Ja, det kan ikke ha vært så voldsomt mange kilometerne vekk. Jeg tipper at det var vært... Ja, det var jo på andre siden av Frølandsvatten I alle fall, og jeg kan tenke meg at det forsvant sånn... innover bryene eller noe sånt. Du hørte det uttrykket Foo Fighters? Ja. Kommer fra 2. verdenskrig, det. Men du hørte det for da, vet du? Nei, jeg vet ikke. Det var alt mulig som blir rotter og flyvannskap. Det de så, så de kunne forklare at det var lys og fugl etter de til. Ja, ja. At du ikke svarer snart. Ja, de trodde det var tyskerne også, og de trodde det var hemmelige våpen. Ja. Ja, det klart at det var UFO. Ja, det var sånn runde lysballer, sånn tekstryk på rær. Men Solveig Eivind så det også, og de også ser det. Det ikke et fly I alle fall, for det, en fly har ikke sånn kropp, så det... Dessuten, du ville hørt det hvis det var et fly med brann I, altså det... Du ville hørt det. Ja, det Så du synes det var brann I det? Jeg synes det var brann I det, ja. Men etter hvert så forsvant det, og så var det mer en lysende prikk som bare feide ut over brynene. Ja. Jeg så noe jævlig sprøtt en kveld jeg kom seilende inn mot Hanheimer. Så på himmelen I sør så ser jeg akkurat så den her muslimske ilden, vet du, bare som ild på himmelen. Ja. Åh, helvete, helt tydelig, hele veien, så den hele veien. Mm. Kom ikke inn og sier det, så fryser de av meg, vet du. Ja, han ser smilet. Og så jeg viser dagen etterpå, så ser jeg bildet av henne. Ja. Det var en challenger, så de var synlige, når han brant I verden, i space. Ja. Så du så liksom Burnsaw på himmelen, I nærheten av romstasjonen. Mm-hmm. Ok? Ja. Du flyter nå på å sette bilen av ditt stille plass først. Ok. Tar du imot hos og tobakk først da, vet du? Ta neste stasjon da. Vi kan ta neste, for dette det lyser jo ikke. Nei. Jeg har ikke lyst til å lage meg en. Bare sett litt til siden her, så da har vi den her. Her har de kanskje til denne tipsen også, at vi har rett seg. Tipsen her. Ja, men hadde det ikke vært en fordel å ikke hatt de sånn frem eller bak hele veien? Jeg gjør det folk du selv har lyst til. Jeg liker best joint som ikke deler. Tobakken. Ja, det går greit da, så det blir jo. Det stikker på en plakken der. Hold det.